Våren er over oss, og i dag skal vi ut i Skarnsundet. Hjertelig velkommen til Fiskeskolen. I Levanger kommune i Trøndelag ligger Skogn Folkehøyskole. Her har de mange spennende linjer, blant annet fisk og friluftsliv, og buejakt og fiske. Hei, jeg heter Philip Aas. Jeg er lærer på fiske- og friluftslivslinja på Skogn Folkehøyskole. Vi er en aktiv friluftslivslinje som er mye ute å fiske i Trondheimsfjorden. Skogn Folkehøyskole ligger på Skogn i Trøndelag, så vi har Trondheimsfjorden her som vår bakhage. Linja, det er for alle som er interessert i både fiske og friluftsliv. Fra 17-18 år opp til 25, det eldste elevene er at. Så alle er hjertelig velkommen, og her trenger du ikke å ha mye kompetanse på fiske fra før. Du får opplæring i det vi skal, du får det utstyret du trenger, om ikke så låner du det. Plassen er som regel blanding av gutta og jenta. Alle er like velkommen, og alle blir godt vare på. Så her er vi, får du båtførerprøven, du får to fiskestenger til odel og eie fra Seberg. Vi har jo en studietur til Costa Rica, der vi er i 3 uker og fisker tropisk fiske. Bor midt i jungelen og har apene som nærmeste nabo. I tillegg så får du kajak eller båtkort til kajak, og mange gode venner for livet, og ikke minst forhåpentligvis stor fisk da. Så anbefaler deg hvis du er interessert, og i hvert fall ta en titt. Eller anbefale til noen du kjenner som kunne ha tenkt seg et år på folkehøyskole. I tillegg til 3 uker med tropisk fiske i Costa Rica, står det mye sjøørret og ferskvannsfiske på timeplan til elevene ved fiske- og friluftslinjen. Men om muligheten nå byr seg for å teste lange fiske på dypere vann, da er ikke elevene vanskelig å be. Denne første dagen går turen altså ut velkjente Skarnsundet, som binder sammen indre del av Trondheimsfjorden med Beistadfjorden. Målsetningen med turen er lange, og denne leter vi opp på et stort okkupert plateau med dyp fra rundt 60 meter og nedover til godt over 100. Det er hard vind denne dagen, men strømmen er nokså grei, så vi kjører relativt lett. Stengene som er i aksjon er de kraftigste variantene av Prey Lightjigger, i tillegg til Prey Lightjigger Spiral og Prey Jigstick. Snellene er Prey Lightjigger, Preywinder og låsen GTO, alle fylt opp med låsen Compact 4 og 8 braid. Fiskemetoden er Fireball og Søvik Torsken Pilker, som jigges rolig nær bøen. Og begge deler er egnet med sild. Og jeg har også reist nordover til Skogn, der det er egen sportsfiskelinje, folkehøyskole. Da får jeg være med de og fiske litt et par dager. I dag er vi ute i Skarnsundet. Så med meg i båten har jeg 4 elever, så alle er ivrige fiskere og jegere. Så får vi se om det blir noe fisk i dag. Jeg tror ikke han satt. Ja, nå har vi fisk på. Nå har jeg dunket på bunn med en pilt med agn, og nå sitter den. Så får vi se. Bra bøy på stanga. Det er moro. Kommer sakte med sikkert. Så fort. Jag slapp den ner på. Kommer.
oi, oi. Flott lange. Oi, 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 oi. Yes, dagens første. Flott lange. Det er moro. Bra fight. Bra bøy på stanga. Fornøyd gutt. Så langt opp enda, så... Åh! Dere må ha snøre i vannet, gutter! Det er slitsomt. Ja. Det var vel 80 meter eller noe der jeg fikk den, så da er det litt å sveve i. Du har full kontroll. Det er veldig bra. Man må trene armen i hvert fall. Jeg er på siste farge nå. Er det det? Oi! Kom an! Yes! Veldig fornøyd. Første, det er lange. Ja. Første lange. Og første gang jeg fisker lange. Det er ikke bedre enn det. Det var gøy. Det var halvparten så stor som din. Hvorfor har du ikke sveivet inn denne? Fin fisk da. Kjempebra. Ja, det var litt fisk. Så var det ordentlig. Du har ventet en stund nå. Ja. Jeg har ventet lenge. Hvor mange har du mistet? Mange. Ja, det er veldig bra. Å, ja, så. Nei. Mistet du, ja. Ja. Klapper. Åh! Bra, ned igjen. Bare slippe ned igjen. Han kommer igjen. Nå har vinden tatt seg hardt opp her ute. Nå skal vi inn i sundet. Første gang jeg fisket etter lange, det var en fantastisk opplevelse. Fikk begge på fireball. Det er stort. Det var skikkelig fight på dem begge egentlig. Det var det største fisken jeg har fått, tror jeg faktisk. Det. Vil dere ikke prøve? Da er det dag nummer to. Hadde en veldig fin økt oppe i Skarnsundet i går. Flere elever fikk lange for aller første gang. Vi fikk fisk over 10 kilo. Det var i det hele tatt god stemning. I dag skal vi ut helt lokalt noen timer, rett nedenfor skolen, i Kjark. Dette blir spennende. Hallo! Hallo!
Herlig. All aboard. Løsner du den, og så legger du den oppå. Så løsner du den oppå, så holder du i det. Så holder du fast på. Nå er det en, Fredrik. Er det en? Sak, men vi får la den gå i dag. Det var det
fisk på oss begge jentene. En pigg også. En pigg også. En ny art. Oi. Ny art, pigg også. Den også har pigger, så den må du være forsiktig med. Ja, hva sa du? Den også har pigger. Du har kroka den, du finnes da. Ja. Fy sør. Grattis. Det er kjørt. Nei, ja, Solveig, grattis da! Da fikk vi endelig den klassiske Trondheimfjord-fisken. Det var en pigghår. Veldig gøy. Første for begge to. Så nå har vi en måned igjen her oppe, så da var det på tide at vi fikk en. Veldig gøy. De er ikke lenger fredag, men vi liker å slippe dem ut for det. Så da skal vi slippe dem.